Denne dagen har jeg ventet så lenge på, for I dag kan jeg endelig vise dere alle skoene jeg har designet sammen med Bianco. Kolleksjonen består av 5 modeller, hvor 3 av de kommer I forskjellige farger, og 2 av de kommer I én farge. Du tenker kanskje at jeg bare har laget høye sko, men det har jeg ikke gjort. Jeg veldig mye ute og reiser, jeg kjører mye bil, jeg løper mye frem og tilbake I møter, veldig ofte. Og hvis jeg får vondt I føttene I løpet av en dag, så hele dagen min ødelagt. Så jeg har laget 3 par som flate, eller tilnærmet flate, og så har jeg laget 2 par som høye. De allikevel ikke veldig høye, men de kanskje høye nok for veldig mange. De 10 cm. Og det vet jeg I hvert fall at mammaen min veldig glad for hun setter grensa på 10 cm. Og det kan jeg forstå, for man skal jo selvfølgelig, selv om man skal ut på date eller ut på byen, så skal man fortsatt ikke få vondt I føttene. Så jeg synes 10 cm en kjempefin grense. Jeg har hele veien tenkt at jeg ønsket å lage en klassisk skokolleksjon. Jeg har en veldig klassisk stil selv, og samtidig så har jeg et bredt spekter av lesere, og jeg ønsker selvfølgelig at så mange som mulig av dere skal ønske å bruke skoene mine, samtidig som jeg vil at de som ikke leser bloggen min også skal føle at dette sko som de ønsker. Så jeg håper selvfølgelig at du liker kolleksjonen like mye som det jeg gjør, og så gleder jeg meg til å vise dere alle sammen. Jeg tenkte å starte med disse. De har jeg allerede vist frem I sort. Og de heter Luscious Novel. De koster 899 norske kroner og kommer I størrelsene 35-41. For meg så det her den absolutt mest perfekte sandalen jeg kan gå med. De går til absolutt alt, og de kjempefine om du skal pynte deg litt ekstra en dag, om du skal ut med jentene en tur på byen, eller om du skal ut på middagsdate, om du skal I bryllup. De passer til det meste, rett og slett. De laget I et helt fantastisk semsket materiale, og så synes jeg det veldig viktig å ha bred nok rem over rista. Så jeg synes at jeg har landet på en fin bredde her. Så jeg håper at du liker dem. Det her alle mine favoritter, også de her. Dette Iconic Chic. Det det andre paret med høye hæler som jeg har designet. Jeg føler at alle kvinner ønsker å ha et par med svarte pumps I garderoben. Det I hvert fall veldig lurt å ha et par med svarte pumps I garderoben, for det får du alltid brukt for. Og det kan du også bruke litt uavhengig av sesong, siden de tette foran. Jeg har I veldig mange år, føler jeg selv, vært på jakt etter det perfekte paret med sorte pumps. Jeg har brukt masse penger på det, men jeg har liksom aldri funnet det paret som gode på alle måter, eller som perfekte på alle måter. Det vil si form og utseende, materiale, passform på foten. Det mange ting man skal ta hensyn til når man kjøper seg en sko som skal vare lenge og som skal være god. Så jeg veldig fornøyd med å ha det paret her I kolleksjonen min. Jeg ønsket å lage en sko som skilte seg litt ut fra alle andre. Og oransje en helt fantastisk farge. Det en nydelig sommerfarge. Så disse med trange jeans, en maritim genser,
en sort cocktailkjole, brune bein. De blir så fine. Så disse vet jeg at jeg kommer til å bruke masse i sommer. Da er jeg faktisk ferdig med å vise dere de høye skoene mine, så da tenkte jeg at vi skulle gå over til bootsene som jeg har laget. Dette er Dahlia Vibrant. De koster 1399. De kommer i denne fantastiske mokafargen, og så kommer de i sort. Det jeg elsker med disse er at de har glidelås bak, selv om de har spennende på siden. Så slipper du å ta opp de og krumle med det for å få de på deg, så de er veldig enkle å få på seg. Materialet er helt fantastisk, og det er et veldig fint mønster. Ja, jeg ser jo for meg en typisk sommerdag med en bohemsk kjole, kanskje på festival. Men de kan jo brukes til absolutt alt. Så disse gleder jeg meg til å bruke. Springe rundt i. Fra møte til møte og etter Nelia og i det hele tatt. Så de kommer til å bli mye brukt. Jeg har faktisk aldri vært en espadrillejente av en eller annen merkelig grunn, men jeg tror nok at det er fordi jeg aldri har funnet det parret som har føltes riktig for meg. For jeg har alltid ønsket meg et par. Så da tenkte jeg at da kan jeg bare lage et par selv som er akkurat sånn som jeg kan se for meg at jeg vil bruke. Så var jeg litt usikker på om jeg skulle gå for sort eller hvit. Så da ble det en kombinasjon. Den er ikke helt hvit heller, men det er en utrolig fin litt sånn, ja, kremfarge. Sålen er helt fantastisk. De er så myke og gode å ha på føttene. Så disse kan du ha på deg hvis du skal ja, ut og tråkke mye. Du kan ha dem på deg på stranda eller i båten. Jeg ser i hvert fall for meg at jeg kommer til å bruke dem mye på hytta i sommer. Kjempefine til jeans og denim shorts og bikini og ja, det meste. Så det ser sånn ut. Disse er laget i veldig mykt materiale, i lær, og så koster de 7,99. Så er det det ene paret med flate sandaler som jeg har laget. Disse kommer bare i sort. De koster 999, og er jo helt perfekt hvis du er veldig glad i å danse, for eksempel. De er utrolig gode på foten. De har en så myk såle, så du må nesten bare prøve de. De er så gode på foten. Jeg har en veldig enkel snøreløsning, og jeg synes den detaljen her er utrolig fin. Og så gjør den liksom litt røff og samtidig litt pynta, sånn at du kan bruke den til finere anledninger, men også bare til jeans hvis du ønsker det. Det var alle skoene i kolleksjonen. Jeg håper at du likte dem. At dere likte dem. Fortell meg gjerne hva du syns. Og så håper jeg selvfølgelig at du allerede har funnet ditt favorittpar, eller dine favoritter. Vi skal ha en del events i Oslo, blant annet, i løpet av den kommende tiden. Så jeg håper at jeg får hilse på mange av dere der, og at vi treffes der. Og hvis det er noe du lurer på, så må du bare spørre. Ha det!